kanskje her. Ja, det var ikke... Det var såpass, da. Man skal bare ikke si at du ikke fikk det. Nei, men jeg håper å se hva gjør jeg nå, da. Det hvis du vil svinge litt, ja, jeg må jo. Den venstre spaken til venstre. Karmøy-ordfører Jarle Nilsen debuterte som gravemaskinfører da han onsdag tok første spadestikk i det som skal bli det nye næringsområdet tilknyttet Karmsund havn. Det var skikkelig. Samtidig signeres kontrakten med Vestbakk og Stol, som står for klargjøring av området. Nei, det er ikke det. Området er på 160 mål og er estimert til å kunne generere 200 nye arbeidsplasser. Dette er en stor dag. Vi har gledet oss voldsomt lenge til dette. Og det, tross alt så har Karmsund havn jobbet med dette området her i nærmere 15 år for å komme der som er i dag. Så dette er en stor begivenhet for Karmsund havn og for Haugalandet. Hva betyr dette prosjektet? Det betyr flere lokale arbeidsplasser, det betyr større lokale verdiskapning, og det betyr en tilrettelegging som er voldsomt viktig for mange av de eksisterende bedriftene i regionen. Og det, havet er på en måte det som har vært vår hovednæringsvei i alle år, og det havet vi skal leve av fremover. Og da er det sånn at vi må tilrettelegge med moderne infrastruktur i tilknytning til sjøen for å kunne fortsette å både etablere arbeidsplasser og ha stor verdiskapning. Ja, dette er et kjempeprosjekt, og det er en del av eventyret som skjer her ute på Husøy. Dette prosjektet skal føre til 200 nye arbeidsplasser og nye virksomheter på Haugalandet, som vi ikke har ifra før, som gir en annen type aktivitet og en bredere aktivitet enn det vi har i dag, som igjen vil gi spin-off til allerede eksisterende næringer som er på Haugalandet. Så dette er en milepæl i et viktig prosjekt som forteller at eventyret på Husøy, det fortsetter. Den første installasjonen på det nye området er et svært etterlengta tilskudd. Den første etableringen som en vil se, bygget som vil reise seg, det er da en grensekontrollstasjon som vi da bygger i samarbeid med Mattilsynet, som der en skal grensekontrollere varer som blir importert til Norge og Europa. Da. Og den har vært etterlengta? Den har vært voldsomt etterlengta, og vi har ventet lenge nå på å komme i gang. Jeg skulle aller helst sitte at området stod ferdig til at vi var klar, for det er såpass mange som er interessert i å etablere seg der og bruke dette området, så det har vi jobbet mye med. Vi blir den eneste store grensekontrollstasjonen utenfor Oslofjorden, og den gir da unike muligheter til næringslivet på Vestlandet og oppover langs norskekysten til å kunne direkte importere en god del varer og slippe å gå via grensekontrollstasjoner på kontinentet.